Jeg synes bare Anders Cappelen snek seg litt kjapt unna her spørsmål fra, fra debattleder. Altså det som forundrer meg litt på, ut fra de mange innleggene som han har skrevet, det altså det nesten som man representerer et svært korstog mot en ordning som ikke fungerer og som bare håpløs. Og så det altså en enmannskrig nærmest som han går til, og det blir stilt spørsmål hvor dette så voldsomt problem, og hvorfor får du ikke større engasjement rundt dine synspunkter? Nå det jo mye mer avdempende i dag da, og lete etter noen sånne små justeringer, og det jo en litt annen tone. Men dette en ordning som pressen selv synes fungerer. Den har stor, man respekterer ordningen, man med på den. Redgard har sagt mye om dette i sted. Og det en ordning som kanskje ikke helt perfekt, men hvor finner man helt perfekte ordninger? Men i alle fall i det store europeiske bildet, så dette den ordningen som kanskje fungerer best. Ikke i den forstand ut fra pressens syn, men ut fra klagernes syn. For det er relativt rask og grundig saksbehandling. Du kan få en rask oppreisning. Det koster ingenting. Derimot så koster det kanskje noe å bruke dine tjenester rundt dette, sånn at det fremstår jo også veldig mye som egen reklame. Du er alene, angriper dette. Du har en egen interesse av å angripe dette. Og da kan man jo stille litt spørsmål rundt motivene dine. Så igjen, representerer du en folkebevegelse mot noe som overhovedet ikke fungerer, eller hva? Kort svar på det. Ja. Altså, jeg prøver å komme med konstruktiv kritikk. Og det ikke riktig at jeg har krevd så veldig mye mer. Jeg har vært ganske konsistent hele veien. Etter Levinson kom med sin rapport, jeg har faktisk ikke bedt om noe mer enn akkurat den lille mikroskopiske endringen, som faktisk veldig viktig, da, med at allmennhetsrepresentantene burde vært oppnevnt av den allmennheten de faktisk ment å representere. Det synes jeg et godt prinsipp. Så hvis du tror at det dette her jeg lever av, så tar du feil. Jeg gjør ikke det. Dette en veldig liten del av det jeg driver med, og jeg gjør det ut av samfunnsengasjementet. At det ikke er andre som gjør det gjør jo nettopp at jeg føler at det faktisk at jeg føler en viss forpliktelse. Altså det krever en del å stå opp mot pressen. Og pressetikk ikke så lett som man skulle tro, det faktisk ganske vanskelig. Skrive noen linjer til sekretariatet eller ta en telefon og faktisk få bistand til å fremme en enkel klage. Man trenger ikke sverre advokatklager eller rådgiverklager. Og når du da går så hardt ut, så vil du kunne skape et inntrykk hos noen at det ikke vits i å klage, for jeg har ikke råd til å engasjere en advokat. Bidrar det til noe bedre presset? Ja, nei, det selvfølgelig ikke riktig. Altså, det veldig forskjell på klager. Noen det enkle, det kan gjøres som veldig, veldig kjapt, men andre klager veldig komplekse. Klagen til Konda et veldig godt eksempel på det. Det var en veldig, veldig dårlig klage. Jeg har lest alle klagene. Det var veldig dårlig. De hadde ikke skjønt hva som var det faktisk. De lå helt unna. De nevnte ikke 3-2, som jo var det åpenbare bruddet. Så det var ikke rart på en måte at PFU ikke felte. Men hvis det var slik at det ikke så viktig at man ikke har kunnskap, ja, da skulle jo han, jeg mener, ettertiden vise jo at helt åpenbart skulle vært felt. Disse referansene til utlandet, det synes jeg det blir veldig anekdotisk. Jeg har lest min Odd Råum, som virkelig har forsket på dette her. Dessverre det jo 10 år siden han skrev. Men altså komme sånn hva deres personlige opplevelser i utlandet og at folk så fornøyde der, det, la oss liksom ha debatten litt. Det blir litt dumt. Da må du ha litt god forskning og sammenligne. Det veldig vanskelig å sammenligne de ulike lands selvhushistorien. Jeg har lest meg opp på dette her i mange år, og det ikke lett. Derfor så bruker jeg ikke det noe særlig i min egen organisasjon. Nå skal vi gå inn for landing her, egentlig. Når man har klager på systemet, jeg synes det et dårlig argument inn i når vi diskuterer en selvjustisordning. For har du en selvjustisordning, da er du kjempeopptatt av å gjøre den best mulig. Og det må være legitimt å debattere, og det må vi være opptatt av å debattere.
Det er klart det er legitimt å diskutere det. Også det Cappelen tar opp nå med at man trenger forskning for å finne ut av dette, men vi danner oss noen inntrykk når vi, som jeg har gjort i 11 år, møtt europeiske kolleger og hører hva de er opptatt av, hvilke enorme problemer de har i forhold til oss, og vi priser oss lykkelig over at dette systemet fungerer. Naturligvis kan det bli bedre. Jeg har lyst til å si til Helge at jeg enig i det at journalister og pressefolk også som hele tiden forteller hva andre må finne seg i, sier til saksbehandlere og andre at de må regne med å bli identifisert. Så passer det dårlig at journalister er så redd for å bli navngitt. Men PFU kan ikke felle enkeltjournalister, da må vi endre våre vedtekter. Det er det enkelte innklagede medium som skal felles. Og så, dette systemet vårt er åpent. Det er i hvert fall ingen tvil om, Anders Cappelen, det mest åpne systemet i verden. Svenske og danske, som Herre Bjørnrud har tatt ordet for eksempel, er jo fullstendig lukket. Jeg slipper ikke inn der som observatør engang. Det er helt umulig. Altså, hvis du ringer og spør om den har klaget, så har de ikke lov å svare. Og det er veldig juristifisert. Det er mye bra å si om ordningen også, men de klarer ikke på samme måte som oss å skille mellom jus og etikk. Og så er det ikke riktig at 98% av sekretariatets forslag til uttalelser går igjennom i utvalget. Cappelen, han har ført noe godt med seg, utvilsomt. Han har blant annet krevd at, å få vite hvordan forholdet er mellom sekretariatets innstillinger og utvalgets vedtak, og det ligger ute på hjemmesiden for de tre siste årene. Og det viser da at mellom 6-8% av forslagene fra sekretariatet blir snudd, og så er det noen som også blir endret, men 6-8% snudd. Så vil noen si at det er jo alt for lite. Naturligvis er ikke det alt for lite. Man må jo regne med at både sekretariatet og utvalget følger hver varsomplakatens regler og feller eller frifinner på grunnlag av det. Ja, nei. Håkon Borud. Nei, jeg skal ha Camilla til slutt. Ja, det er greit. Du har en plan. Du har en plan, det er bra. Jeg forstår at det er tøft å drive alenekorstog mot norsk presse. Det har jeg full respekt for. Jeg mener du kom skjevt ut fordi du ble så veldig, det ble mer personkarakteristikker enn fagprat en stund. Jeg hører nå du modererer deg, det er jeg veldig glad for. Og så tenker jeg at selv om vi har gjort noen feil, du har nevnt noen saker her som fra 2010, så bør ikke det endre et helt system. Sånne som deg skjerper oss, det er bra. Og så vil jeg gjerne si, jeg synes det er litt rart å høre at vi ikke driver kritisk journalistikk mot hverandre. Vi gjør jo det, vi kan sikkert bli bedre, men selv løper jeg ut og inn av NRK Vestfolds kontorer i tid og utide, fordi NRK er sinnet på oss for et eller annet. Og jeg tror at avtroppet NRK-sjef også føler at norsk presse driver kritisk journalistikk mot egen redaksjon. Og vi kan bli bedre, men det er jo ikke sånn at vi ikke driver med det. Helt til slutt, jeg skal gå hjem og tenke på det skillet du fremmet. Det er bra, det kan jo alle gjøre egentlig. Men Camilla, da til slutt, siden du står der som representant for allmennheten, og det er jo ikke så rent lite egentlig i pressens faglige utvalg. Er det ditt inntrykk etter disse årene at norsk presse trenger å jekke seg ned litt? At journalistene trenger å ha mer accountability, som Cappelen sier? Altså, det er ikke det inntrykk jeg sitter igjen med ut fra de pressefolkene jeg møter i utvalget, men som, på å si, som vanlig leser, og så er jeg jo ofte sint på norsk presse. Jeg synes det er alt for lite som skrives som er av betydning, alt for lite prinsipielle diskusjoner som trekkes opp, alt for mye sånne, ikke nødvendigvis feel good, men mer sånn feel bad caser. Så det er mye jeg er oppgitt over når det gjelder norsk presse, og sånn sett så må jeg si jeg ble jo veldig gledelig overrasket da jeg kom inn i dette utvalget, for jeg oppdaget at til og med folk som hadde irritert meg som journalister, uten at jeg skal nevne navn. Det kan du jo gjerne gjøre, for det er vi for, eller noe mer. Satt inne med enorme kunnskaper, utrolig skarphet, analytiske evner og evne til prinsipiell tenkning. Så jeg skulle gjerne sett at norsk presse på en måte var mye
hadde mer av det ved seg. Men jeg synes ikke det et problem som spesielt vedhefter PFU. Men jeg tror denne debatten viktig. Jeg har jo sagt at jeg som allmennhetsrepresentant ikke så veldig opptatt av hvem som oppnevner meg. Det må jeg bare si på egne vegne. Men jeg skjønner jo, altså selvjustis jo en rar fugl. Det må man forstå. Og det mange som kan tenke at det liksom, håper jeg, sigøynerdomstolen, ikke sant? Så man må ha gode argumenter for hvorfor det skal være sånn, og man må selvfølgelig ikke bare si at det skal være sånn for sånn vi vil ha det. Jeg synes jo det har kommet ganske mange gode argumenter, jeg ser selv gode argumenter. Jeg tror kanskje at hvis man finner noen som peker ut de rette folkene, så det aller viktigste. Men spørsmålet om det en så utbredt persepsjon i befolkningen at dette ikke en selvjustisordning som fungerer som noe mer enn sånn sigøynerdomstol? Jeg tror ikke det. Jeg møter mange folk som blitt veldig klare på, jeg synes det har skjedd en veldig stor utvikling de siste 10 årene. Veldig mange mennesker klare på PFU, veldig mange mennesker interessert i hva vi gjør. Jeg synes ikke det virker som vi gjennomgående har dårlig press, og det tror jeg ikke fordi folk spesielt naive og ikke skjønner hva det vi holder på med. Men debatten virkelig. Mm. Det den, og noen av oss skal gå hjem og tenke. Flere kommer til å diskutere dette under middagen, og jeg tror vi gir oss der. Og jeg synes vi skal være så rause at vi skal særlig takke Anders Cappelen for at det i hvert fall ble dette temaet her i dag. Og Helge, som har diskutert noe ingen andre har kastet seg på ennå. Da takker vi panelet.